Oi. For hele tida. Oi, det er sykt bra. Hæ? Altså, hvis du studerer 5 år, da? 3000 kroner. 3500. 5000? 250 kroner. Oi. For hele tida. Oi, det er sykt bra. Hæ? Herregud. Så du betaler for, ikke årevis, men for en grad. Så det blir en engangsbetaling. Ja. Ja, wow. Wow, det er bra. Jeg er jo med i Forskerforbundet, så dette burde jeg absolutt ha visst, men